Hallo, folkens, og hjertelig velkommen til del to av test av energidrikker her på kanalen min. Jeg tenker egentlig at vi starter med den. Det er en Noco No Carbs Company Lemon. Del Sol, står det på. Koffein 105 mg, sukkerfri står det, og med kullsyre. Ja, vi prøver. Vi ser hva det er for noe. Den var veldig god. Kullsyre med lemon og sitronaktig smak. Den gir faktisk en femmer. Det gjør jeg. Den får en femmer av meg. Så tester vi. Neste er den Red Bullen her. Red Bull med aprikos og jordbærsmak. Aldri smakt før. Tester den nå. Ja. Ikke så gæren den heller. Den var faktisk ganske god den nå. Ja, den får en femmer av meg den nå. Og nå tester vi da en Red Bull med blåbærsmak. Den er jeg spent på. Red Bull med blåbærsmak, rett og slett. Vi tester. Den var sur. Nei. Den får en toer av meg, altså. En toer. Det var den kvalmeste så langt. Det neste er den her. En Noco Focus. Med koffein, sukkerfri og med kullsyre. Vi tester ut. Den var ikke noe god. Det var dårlig ettersmak, det. Terningkast 1. Hva det smaker? Vanskelig egentlig å beskrive hva det smaker, men veldig sånn kvalmades. Veldig kvalmades, terningkast 1. Og så har vi en ny, sånn Noco. Golden Era med kiwi og jordbær. Den er jeg spent på. Den tror jeg kan smake veldig godt. Vi prøver. Nei. Det var et eller annet der, altså, som ikke... Det står kiwi og jordbær, Golden Era. Nei, nei, den var ikke noe spesielt god. Jeg føler ikke at jeg har formet meg ordentlig. Jeg kjenner ikke jordbærsmaken ordentlig heller. Kiwi-smaken kjenner jeg. Det er et eller annet i den her som gjør at den ikke er god. Kjenner nesten ikke jordbærsmaken, kiwi-smaken. Litt for mye kiwi. Terningkast 2. Det var del 2 av energidrikketest, folkens. Så tusen takk for at du så på. Velkommen tilbake i neste video. Ha
Ha det godt, folkens. Ha det, ha det.